en kabelkanal. Her begynner kabelkanal. Ja. Høyre side. Han begynte denne veien. Hva? Han begynte denne veien. Den følger den. Hva sa du? Han begynte før denne veien der. Kabelkanal begynte der. Ja, og hva er det? 300 meter cirka ut fra bilfasingen. Ja. På innersiden av nye kontaktlensmaster og baksiden av det gamle. Innkjør B, Marnadal. Litt nedfylt med renseverksmasse. Kabelkanalen ligger ut til høyre. Så går det røde plattform, hele plattformen er røde. Nå går de på den siden hele natt, et stykke ut forbi folksignalet. Ja. Over stasjonsområdet gikk en i plattform, var det? Ja da, man går i plattform og ligger fullt av røy og det, så det er... Jeg er sikker på det er så mange at du kommer på røy for deg selv, hvis du vil. Ja. Venstre side.
telefon. Passerer innkjør A, Marnedal. Hallo. Den røde. Anja. Kilometer 401. Ja. Som har et Heddeland. Kavlekanalen ligger fint på venstre side på skinnerøtter. For radioen. Kan det være Husland-tunnel? Stort sett støpt. Ærfjell. Thank you.
basstasjon for radio. Så det litt høyt og høyt. Thank you.
393. Kilometer 391. Ja.
kjører tunnel. Har du trengt ikke mange bolter enn sånn her i den som er her? Vi må svinge ned i tunnelen. Ja. Må klippe på den der. Ja, nei, det er bra. Det var litt arbeid til for å få til kanal her, men den er sånn sett litt for smal. Stasjon, Breleus til høyre, nei, jeg ser alt enda fast. Så det må vel kanskje, altså gjøres
snart da. Ja, kilometer 385. Vi kommer inn i det stedet hvor vi skal ha prøvestrekningen. Det er ved siden av deg, og det er sekken min som tar ifra meg, der er graden der arkene mine med stedene på. Nå kan du se om du kan finne til venstre med en gang du kommer gjennom døra der.
som er tett. Basisstasjon for radio. Jernbanestasjonen 345 meter. Det är Gärdestad.
76. Nordland, Linnéhuset med telerom, ligger grønne huset til høyre. Kilometer 375. Ja, men det er jo ikke noe.
bensinstasjon radio. Groheitunnel på nesten 2 kilometer.
signal D. Er det ting som sa? Krossen verksted til venstre. Du bøter Skjervedal i dag der på krossen. Innkjør C. Jeg måtte tenke på det. Se. Jeg har ikke snakket over vei. Nei, men jeg tror det var det. Det er ingen. Kan du ta den til? Ja. At det var så mye smått. Hva faen er det for om vi går gjennom smått, tror jeg, i dag? At det er steiner her også. Kan dere se kabelkanalen ned til Kristiansand? Til venstre i bildet da. Ja, siden jeg er lov til å prate med steiner. Følger det andre sporet. Jeg tror jeg skal ta vattok igjen. Krysser over og går mellom sporene her da. Det den kabelkanalen som går opp til Langeby. Ja vel. Får en avgreining på den fyra. Ja. Kanalen krysser her og går dåren over til høyre side av dette sporet. Passer innkjør B. Nå spor fra Kristiansand videre mot Nelaug. Det jo ikke dobbeltspor, det jo enkeltspor. Ja. Krysser kanalen under begge sporene nå på venstre side. Slutte kanalen her med signalet. Andre fiberkabelen er ført i rør til venstre oppå den muren.
Pederommet Kristiansand er nå i den bygningen rett fram. Gul og hvit, gul og rød. Tredje etasje. Starter vi dagen i Kristiansand og skal kjøre til Nelaug. Her var telerommet. Ja, for det er viktig at nå, den fiberkabelen som ligger nå, den ligger i rør ifra telerommet og i noen trasé her og kommer ut igjen under brua her borte til høyre. Er det ledig kapasitet på røra? Så det er ingen problem å trekke inn på tavlen. Og så går den opp på kanten av den muren der. På hva for noe? Gjør den traséen i røret, gjør den ikke det? Det går den i kanten av foran muren. Så kan den ikke gå til. Han går på høy mellom sporet og muren. Og så starter kanalen rett foran signal M her. Så det er laget en gjennomgang ut. Her er det ingen. Og her starter kanalen som da går foreløpig nå forbi Langemyr. Det er litt umulig å bruke sunt med det her. Ja, vi har møtt henne da. Bare tida av litt, altså. Jævlig. Krysser kanalen under og går på venstre side. 2-8-4-8-2-8-2-8-2-8-kanalen. Ja, for her ligger det 2-G-8. Er det kanalen langt jævlig? En som går til Langemyr, og så en som da er innom på krossen. Da er det ingen tvil om en som er ute, da. Kanalen er langt jævlig fint, sier jeg. Ja, ja. Og da er det ingen tvil om en som er ute. Nei, jeg så det meg også. Ja, det gjorde det, ja. Det er litt sånn skrevet bare som vi skulle ha. Det har mye å si at det ligger fint, altså. Så krysser kanalen og går inn i midten. Vi sa at banedelingen hadde lagt kanalen på lyset. Kom opp her. Helt følger kurva til den litt. Ja, det er jævlig fint. Kommer det. Krysser under og går på høyre side av sporet vårt. Her går sporet til Stavanger og opp til venstre. Så har vi verksted rett foran. Det er Loksdal. Som er nedlagt. Er ikke det Johansson? Er ikke lagt ned? Jeg er greia det da. Ja, fra juli. Til venstre er da den delen av verkstedkrossen som baneservice bruker. Da er vi inne på Dalane stasjon.
Oi, det var noe trykk, påtrykk for å si det der, ja, hvis man ser det Dalane stasjonsbygning, stederom. Kilometer 362. Her er en lite parti uten kanal, på stykke G8, på taklensmastene. Langemyr, jeg har startet kanalen igjen. Innkjør Langemyr. Langemyr godsterminal til venstre. Det elevhuset ligger som et grått hus med antenne på, på plassen her. Det er da gjennomgang til telerommet herfra. Nå er det en ko i kanalen. Nå Langemyr stasjon og går inn til tunnel. Kanalen krysser her og går på venstre side gjennom tunnelen. Opptakningen av tunnelen i går ble ganske bra med det lyset vi hadde. Så jeg skimte stort sett det meste av det som er å se. Her slutter kanalen. Og her heter det? Det er bare Stray. Eller Stray, er det? Stray. Så det er et parti her uten kanal før du kommer opp til? Ja, nå kommer du opp til Vareheim omtrent. Vareheim, ja.
5,5. Jag känner på kontrollen här. Det är det lite måste. Kilometer 357. Den kilometreringen av gangsporet, stemmer det en gangsporadere? Den stemmer til. Det har ikke vært noe kjedelig, eller? Nei. Kommer vi til Haukland tunnel? Kilometer 355. Det blir nu kontrollen att vara på plats. Ja, är på plats till Vänersson. Här är det monterat konsoler I kontaktledningsmasten för upphängning av projekterat 8 fiberskabel. Konsolen är skrudd upp I masten.
353. Jeg skulle bare ringe en mann der inne først, så skulle vi få signal. Og en stopper på signal. Gang igjen. Med grønt lys. Venstre I rødt hus ved siden av antennemast. Kilometer 350. Det är
Nej. Så de ser han. Och vad? Samtidigt sin armbåndöra här i Flattestad Vanka så det var lite av mig. Så kommer vi fram till Tvangsdalen tunnel. Jag ser det ganska öppet och fint länder längs stationen. Ja. ...348. Så är det 0,5. Det är en puls med rensverk på oss på höjre. Innkjøp ved Grovane. Venesla var til høyre i dette huset, passerer her Grovane stasjon.
en god mat som har satt opp. Se sporet til venstre har tre skinnestrenger. Og Setesdalsbanen går av til venstre. Der var det å starte en kabelkanal. Går da på venstre side. Vet du hvordan det ser ut I kryssingen under sporet? Der røver jeg. Etter 344, så kjører vi ut på en bru over elv på vei. Ugåen var det, så kjører vi inn I Hegertunnel. Kanalen ligger til venstre, nede I gang. En trommel med fiber, akkurat kilometer 5. Her ble det lagt nye kanaler nå. Der under der hvor det nå bygges ny gangbane, skal det legges ut ny kanal over Samkom-viadukten. Har du hørt hvordan det går, eller er det helst inn? Så får vi ha nye kanaler her. Det så litt å få det. Det vel det partiet her da, som Solen har prioritert kanallegging nå I første runde. Det kan jo binde sammen fra Samkom-viadukten og så opp. Kilometer 342. De som står, ja. Så det gjør at de raskt kan bli på sin anlegg opp, så blir det ikke noe. Jeg tror nok de fleste interessert I å gå etter det som de har. Vi har hørt lite små jævlig om dere har kommet til Stavanger en gang. Nei, ikke det. Det det eneste minus, kan du si. Du tjener like mye om du jobber 10 kilometer fra hjemme. Du jobber 0,5 under bilen. Ja. Det vil jo bare Thank you.
341. Kalle Skjerkedal. Ja. Kvara I tunnel. Kjøper vi over veien.
337. Ja, den kommer längre upp, ja. Det är bara regnbrott på oss. Ja, bra att lysa på den här. Får signal till kvar, det är vår post. Ja, ja. Har du hört på isen? Den har vi nog på. Kommer hem. Ja, vi jobbar mot toppen. Kilometer 336. Det är planerat för kabel på kanalen här. Det är en kvar i blockpost, begynner då kanalen på högre sida. Basstation för radio. Ströken kanal. Ja. 334. Men jag vet inte om det är intrycket på att det är klart du får åka någon blås. Ja. Kilometer 333. Så Telia har bara
få plåtskada. När du lägger kompressorer av varje Jönköping vet jag inte. Sen präst eller lejen i början. Nej. Ja, det är inte alls. Jag ska skjuta sådär.